Hvis Stortinget treffer det rette budsjettvedtaket neste uke, og det tror jeg de gjør, så går vi fra Nærings- og fiskeridepartementet i gang umiddelbart med å etablere en organisasjon, et organ her i Halden, som kan planlegge for avvikling og oppbevaring av atomavfall. Vi kommer til å kalle det Norsk Nukleær Dekommisjonering, NND, og det skal vi etablere i Halden, rett og slett fordi at dere her har det største kompetansemiljøet på dette området. Dere har den største reaktoren, og dere har det meste av avfallet. Så vi er veldig trygge på at dette får en god etablering i Halden. Hvor viktig er kompetanse i Halden-miljøet når dere velger å legge statlige arbeidsplasser? Jeg vil si at det er helt avgjørende. Vi må vite at dette kommer i trygge hender, og at vi har den rette kompetansen. Her har vi et stort samfunnsansvar, og det tar vi på alvor, og derfor så har vi falt ned på Halden. Hva kan du si om arbeidet fremover? Hva vet du om hvor denne etaten skal ligge, for eksempel? Nei, det vet vi ikke. Nå skal vi først få på plass pengene i budsjettet. Så skal departementet etablere et samarbeid med både IFE, som vi i og for seg allerede har, men et samarbeid med de, og vi skal også samarbeide med Statsbygg om å finne lokaler. Vi skal utlyse stillinger, få på plass en ledelse, så i løpet av neste år så har vi en organisasjon som kan jobbe med dette. Og dette kommer til å være viktige arbeidsplasser i Halden i mange år fremover. Ja, dette er viktige statlige kompetansearbeidsplasser. Så er det ikke noe mål av flest mulig statlige arbeidsplasser. Men jeg tror jo at vi rundt dette miljøet, slik man også har sett hos IFE, kan få til viktig knoppskyting. Sånn at dette er et godt bidrag til et spennende kompetansemiljø i Halden og i Østfold.